andra som förhandlar. Nå må du förstå, det är samma visa idag så igår. Det är imorgon bättre, det är mer uspänt. Då visst jag får en hundring så blir det inte svält. Det nabo som förhandlar, nå må du förstå. Jeg kan sgu ikke kjøpe brennevin, så kom mine pær. Jeg kan sgu ikke kjøpe brennevin, så kom mine pær. Niks så slags behandlere, pakt og betalt. Åh, ingenting fra NAV blir utbetalt i dag. Spar de på bønner og syre flaggestanger. Kroman kuponger og spente trekker. Nå kommer du i morgen, så var i ruller på strekk. Og en kjøss med en i hekken, så kom vi her og gikk. Han sa han ville spenna av rettig. Så hei på spenna han trekk. Og gjes du hvor vi skal. Inte knappte skangling vi var på tennisbar. Vi hadde suttet lenge, vi hadde funnet fred. Og en svirsaksbehandler som var en kønne fred. Kan du det tro du hadde råd til dette her? Kan du tro du hadde råd til alt det grønne her? At skal du gjøre fra meg så kom vi gode nok, ja det skal du vite. Rød eller blå, eller tynne eller feite. Så hvis du kan betale, du en hedersmann. Og kan du ikke betale, så ta en prat med han. Og så håper jeg sånn at og Per han sa så pekte han på meg. Og sånn var det nå, den dagen der, at det var jeg som hadde penger den dagen. Så da, ja, så ble det bare Per og Sars behandlere når meg og det blir tre. Vi drakk på min bekostning, 2, 5 og 10. Og sånn har det seg med nabosocialen. Av den ene eller andre, og med betaling. Det blir det samme hvem, så legge ut med spenn. Så skål for kapitalen, så kom vi en penn.